Når du skal ha med barnet ditt i skibakken for første gang, så vil jeg anbefale å starte i barneområdet i slak bakke. Da vil farten ikke bli alt for høy, og barnet vil kunne utfordre litt på farten hele tiden. Jeg vil anbefale å starte med barnet enten mellom beinene, eller at du som forelder kjører foran. Alternativet er å sette en stav mellom deg og barnet, slik at du hele tiden holder farten litt nede, men det er lett å lære å ploge selv. Om du holder ungen i sele, så vil barnet sakte men sikkert lene seg veldig mye bakover, og dette med å lære å ploge blir vanskelig. Om du skal ha med barnet ditt opp i heisene for første gang, så er det sånn at i koppheisen så vil det alltid stå noen å hjelpe deg på i alle skianlegg, eller hjelpe barnet ditt på. Når du kommer til en stolheis for første gang med barnet ditt, så vil jeg anbefale å ta et godt tak rundt han eller henne, løfte dem opp i setet og plassere dem ved siden av deg. Når du skal av stolheisen med barnet ditt, så gjør du det samme som du gjør når du går på. Du tar fatt rundt barnet ditt, setter de på bakken og sklir sakte men sikkert ved siden av dem av heisen.